fokusere deg såpass kontroll at dere kan få opp garden min og se bevegelsene, liksom. Så når du går opp der, så er det bare dum! Det er derfor jeg står nede også, og prøver å komme meg bort før. Ikke gå opp før, hvis jeg tror. Ja, det er nok smart. Jeg bare tror liksom, jeg bare spekulerer, jeg har ingen anelse. Bare kjører sånn ut. Oi, unnskyld, unnskyld. Det er litt for... Det er litt farlig. Nei, det er kjempe dårlig. For da ser du ingenting. Nei, det er kjempe dårlig. Ja, jeg har bommet her. For det er... Jeg holdt på en funk på BANG! Nå er jeg så nøses. Jeg ser meg. Det var bra. Da var det kjempe bra. Går det? Ja. Jeg var litt svett. Ja, det er veldig vanlig, det er saker jeg har som den flå på siden. Men da får du lov til deg. Ja. Bra! Bra, Marius! Ja, det er bare jeg som dukker meg. Du treffer veldig bra. Sånn. Men jeg hadde trodd på en dag jeg ikke hadde lyst på. Tenk at du trodd på en dag? Ja. Det er veldig bra svar, jeg elsker deg. Oi! Hvor traff jeg? Ja, men jeg tror jeg skulle drepe deg. Det er større sørger. Oi! En død kanon. Ja. Takk for ikke jeg. Det var trapp, den der... Hva skal jeg trappe hånda mi? Hva skal det? Ja, men jeg klarte å... Jeg så at årsyn, og så kjørte jeg å svinge. Nei, bra. Du burde det trapp. Herregud. For da var hånda mi ut av det, da trappen etter hans mulig trapp hånda det hjelper meg. Jeg kunne nesten ha buslet godt hånda, da var det sånn... Nei, altså, jeg klarte. Altså, jeg, liksom... Trappet meg unna. Kanskje hvis begge hadde gjennomført... Nei, for jeg hadde dødd. Nei, ja, jeg var ikke faen av det, men jeg var ikke sånn. Nei, billetter da. For jeg står sånn. Hvis jeg klarer å bytte opp, sånn, og sånn, og så går jeg bare BANG! Men det var ikke sånn du gjorde det. Nei, det var ikke det, men det var det. Gjorde det? Det var ikke sånn planen. Den, og så... Ja. Så hørte meg, og WOOHOO! Så kom jeg, jeg så, jeg kjente det selv. Jeg kjente, oi, man, borg, ja! Jeg bare, sving, sving! Det var det jeg sa i sted, og når jeg traff, da traff jeg ikke så stor kraft som det der, da. Men da kom jeg litt for stor fart, så traff jeg deg ganske hardt på siden. Så jeg går litt rann med en gang. Det er det som er litt skummel, men... Den strategien med å bruke beina. Hvis man står sånn, da, så er det liksom ikke helt så mye kraft for. Hvis jeg tar de der, bang, da får vi noen hele ting på. Klokka. Ja, klokka er ikke en liten minutt. Klokka er 7 på. Ok, sånn fett, da. Går det bra med deg? Men der var jeg leder meg. Vi hadde den foran, men du hadde ingenting foran. Nei, du trapp bare rett her, trapp her. Nei, hvor trapp her? Nei, for du trapp bare den. Ok. Jeg hadde klart å holde oppe. Jeg er for dårlig på den. Det er mange ganger, så det er ikke mye. Ok, da er det sånn. Let's go. Jeg må ikke presse ut med en fart. Nei, det er smart. Jeg holder på innenfor. Jeg holder innenfor, sånn.